I en verden hvor magi finnes, er det en jente som kun har én eneste venn, som viser seg å være en magisk gris. Et par umulige foreldre. Beate! En magisk heks med en magisk dukke. Beate har da ingen venner. Nei, ikke ta Sara! Hun er min eneste venn! Du sa du skulle si det hvis jeg hadde røde sokker. Jeg kan ikke snakke, Beate! Han forteller meg mange hemmeligheter. Alt for deg. Se filmen selv. Nei. Jeg vet det. Foreldre er virkelig dumme.